Da starter vi i neste timen. Jeg tror jeg har lyst til å oppsummere en liten ting med det her med uavhengighet. La oss gjøre det. Uavhengighet. Skal se bare hvordan side vi på. Vi kan ta oss skyte det inn her med uavhengighet. Hvis vi har plass her på side 115, der det god plass. Helt nederst på side 115 kan vi skrive følgende ting. Kommentar. Kommentar. Tar side 115 nederst. Dette her står ikke i kompendiet, så skriv det her gjerne ned. Som dere ser her på side 115, så det god plass. Skriv gjerne her inne. Multiplikasjon. Hvilken setning skal vi bruke for å teste uavhengighet? Den spesielle multsetning brukes ofte til å teste uavhengighet. Punkt 1. Og la oss bare kladde litt her da. La oss bare skrive VS er like venstre side. Slik at vi er enige om notasjonen, og HS er like høyre side. Og den spesielle multiplikasjonssetningen, den står fortsatt på side 111. Jeg kan bare ta den her opp så vi har den. Dersom venstre side er lik høyre side, hva da? Nemlig. Hvis venstre side er lik høyre side, da er jo den spesielle oppfylt. Og hvis den spesielle er oppfylt, så må forutsetningen være også oppfylt, nemlig bra, uavhengig. To. Venstre side er ikke lik høyre side. Hva da? Nemlig. Det helt rett. Dette testen. Dette testen. Og da ser vi på en aller siste eksempel som vi så på i forrige oppgave. Det at, skal vi se nå, jeg tror jeg må ta og skru av litt lys. Da ser vi det at, hva er 016? Hva er det for noe? Hvilke sider er det? Det er høyre side. Og venstre side, det er også sannsynligheten. Og den fant vi var, altså de er ikke lik. Bra. Og da, dette tror jeg vi lærte noe av. Til og med han som står her nede, tror jeg lærte noe av det. Ikke skrive litt på data, det er konklusjonen. Så det må vi korrigere. Det skal sikkert være en ikke her et sted da. De er ikke uavhengige, kan du skrive da. Hvis jeg skyter ned en ikke her, så er jeg berget med. Men dere kan velge om du skulle skyte ned en ikke, eller stryk, eller bare ta vekk u-en. Skal vi ta... Ja, voldsomt det her da. Mykje feil. Nei, det kan jeg ikke kommentere. Så da kan dere velge om dere bare stryker bort u-en eller føye til en ikke. Men som sagt, dette er testen. Og den spesielle multiplikasjonssetningen er det vi ofte bruker for å gjøre test om avhengighet og uavhengighet. Og i dette
tilfelle så testar vi sammenhengen eller om det en uavhengighet mellom styrke av valuta og høy økonomisk vekst i Østerrike og den sammenhengen mellom det. Og det kan vi kanskje forstå intuitivt at det en sammenheng mellom sterk valuta og økonomisk vekst. Men det her sier vi ingenting annet enn det en eller annen sammenheng. Det det vi konkluderer med. Vi greier ikke å si mer spesifikt om hva den sammenhengen utifra denne oppgaven greier vi ikke det. Men vi kan konkludere med at det faktisk en sammenheng. De koblet, de avhengig. Da vi faktisk ferdig med kapitlet med betinget sannsynlighet. Så det vi skal gjøre nå, det å oppsummere kapittel 2, 3 og 4 og lage en tabell. Og da kan dere kanskje ta et eget ark for det, for jeg har laget sånn som det her. Bare rablet det for meg selv da. Laget det sånn. Så jeg kan ta gjerne et eget ark eller to. Slik at vi skal lage en sånn rute som dette her på tavla sammen nå. Jeg tror ikke det er stor nok plass i kompendiet til dette her. Så la oss gjøre det. Dette er noe som ikke står i kompendiet, men det kanskje vi burde gjøre forbedre det til neste år. Men nå lager vi den sammen, og det er kanskje det aller beste. Ok, hva skal vi kalle overskriften her da? Dette er noe jeg tror dere lærer veldig mye av, for nå står det liksom ikke svart på kvitt her. Vi må tenke selv. Vi blir tvunget til å tenke. Og jeg har ikke gjort dette her selv i heller, annet enn å tenke litt gjennom det før jeg kom hit i dag. Så jeg tror vi lærer veldig mye av det alle sammen. Nå skal vi summere opp kapittel 2, 3 og 4 i en stor tabell. Hva skal vi kalle overskriften? Oppsummering, kapittel 2, 3, 4. Ja. Oppsummering, kapittel 2, 3 og 4, kolon. Og nå skriver jeg ikke noe sidetall her på kompendiet, for det ikke noe sidetall i kompendiet. Nå må vi gjøre dette her selv. Men innholdsfortegnelsen tror jeg kan være fornuftig å bruke. Så hvis vi starter da med en her, så utfallsrommet er greit, sannsynligheter, begivenheter, uniforme sannsynligheter, mengdelære, og her kom det noen gode setninger. Kapittel 2.6. Så skal vi se om hvordan vi skal dele det inn. Jeg tror vi skal dele det inn i tre. Jeg tror vi skal dele det inn i tre, så hvis vi tar første, tar vi bare setning. Kaller vi den sånn. Og det neste kaller vi formel, kanskje vi skal kalle det. Blir det her litt kort, tror jeg. Jeg tror vi må ha litt mer. Formel. Så her setning eller navn om vil. Og så tar vi formel. Og så har vi siste kolonna, tror jeg, kommentar. Kommentar. Sånn. Og så tror jeg vi må lage oss en sånn en T. Da gjør vi sånn. Der. Og så har vi setning. Og så har vi formel. Og så har vi kommentar. Formel. Oi, sånn. Og så setning. Kommentar. Ja,
kanske vi får til NT her. Da får vi alt på ei tavle, det har vært flott. Hvis vi gjør sånn, og sånn. Gjør vi sånn, og litt sånn. Kommentar. Formel. Setning. Ok. Hvis vi ser noe på innholdsfortegnelsen, for den gir oss faktisk en god oversikt, så ser vi det at den første setningen er faktisk addisjonssetningen. Så den kan vi starte med. Addsetning. Er det noen som husker den? Jeg kan slå opp på den, hvis dere vil. Addisjonssetning, det er på side 61. Der var en spesielle, så la oss starte med en spesielle da. Parentes. Spesielle. Sånn. Ok, og den sier at eller sannsynligheten P av A eller B, den er det samme som summen av de ubetingede sannsynligheten. Hva foreslår dere? Og dette er på en måte ikke noe fasit på, men dette er en god måte å få oversikt over fag på. Hva foreslår dere at vi skriver som kommentar her? Forutsetning. Ja, veldig bra. Det er en forutsetning for at dette skal gjelde. Og hva er forutsetningen? Riktig, at det ikke overlapp. Det er helt rett. Veldig god kommentar. Så jeg foreslår at vi skriver at A og B disjunkte. Jeg vil faktisk lure på om jeg skal skrive en kommentar til her i. Hva slags sannsynlighet er dette her? Eller hva slags tegn er dette her? Så jeg vil ha sagt sånn i. Hvis jeg kaller det for en kommentar 1, og så kommentar 2 der, og så 1 der. Eller sannsynlighet. Så dette er en eller sannsynlighet. Hva foreslår dere i den neste setningen vi skriver? Ja. Så hvis de bare er litt late og så gjør det sånn,
Och så skriver vi parentes. Oj så. Generelle. Så ser vi att den är ju ganska lik A eller B är lik P av A plus P av B minus P av A och B. Jeg foreslår at vi minst skriver to kommentarer her. Jeg vil at dere skal komme med forslag om hvilke kommentarer vi skal skrive i denne ruta. Ja, det er halvveis rett. Nesten rett. Det er greit at det er en eller-sannsynlighet. Ja, det er også her. Så det er bare halvveis rett. Vilken setning är det som ger sammanhängen mellan och eller? Den generella. Så detta ger sammanhängen mellan och eller? Den generelle gir sammenhengen mellom og eller. Hva slags Kommentar nummer to foreslår dere at vi skriver. Ja, kanonbra. Lurer på om alle hørte det. Gjelder alltid. Det er ingen forutsetninger for at den der gjelder. Gjelder alltid. Bra kommentar. Gjelder alltid. Den generelle gjelder alltid. Den spesielle derimot, den har en forutsetning for at den skal gjelde. Neste setning. Komplementsetninga. To små kommentarer. Jeg ville bare skrive at A med en bar på er lik
ikke A. Og så kan vi igjen spørre spørsmålet. Gjelder denne her alltid, eller gjelder den under spesielle forutsetninger? Se på prosjektøren. Står det noe? Hvis, bam, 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 så. Eller går den bare rett på sak? Gjelder generelt. Det står bare forbegivenheten av dens komplement. Altså, det må være i den sammenheng da, og i den relevans. Og bortsett fra det så står det så gjelder på bam. Det ikke noen forutsetning om disjunktet eller uavhengighet eller kalori. Så den gjelder alltid. Kan skrive samme som her da. Bruker vi samme ordlyd. Gjelder alltid. Neste, bare blar vi oss forsiktig gjennom her og ser. Kommer setningene på løpende bånd her. Dette er setning om total sannsynlighet. Total sannsynlighet som sier det at P av A er lik P av A og B not plus P av jeg må skrive det på nytten din for det blir litt trangt P av A er lik P av A og B not plus P av A og B. Hva slags kommentar skal vi skrive her? Jeg litt usikker selv. Åpen for forslag. Hva synes dere? Vi husker at når vi gjorde oppgaven med denne, så var det sånn at vi så på det som et poeng at når det er på en måte mikset mellom nått og ikke nått, og her er det bare uten strek over. Men så her har vi en mix da mellom strek og ikke strek. Og når vi hadde en mix mellom strek og ikke strek, da kunne det her, jeg har forutsatt at vi vet det andre da, da kunne det her være en kandidat til å løse det vi skal løse. Så jeg vil faktisk skrive mix i her. Det er eneste kommentaren jeg vil skrive. Kunne vi ha skrevet gjelder alltid? Ja, vi kan gjøre det hvis vi vil, men vi vil ikke overloade tabellen så mye. Men hvis dere vil, så kan vi skrive gjelder alltid. Men jeg tror vi vil nøye meg med å skrive bare mix. Og da, med det mener jeg at det er en mix mellom strek og ikke strek. Hvis dere har lyst til å ha to kommentarer, så bestemmer dere det. Dere gjør det dere synes selv er mest fornuftig. Men husk at en oppgave vi gjorde var at vi skulle finne vi skulle finne den mix-sannsynligheten, og så kjente vi den vanlige og-sannsynligheten, og vi kjenner den ubetingede sannsynligheten. Og da var spørsmålet, ja, hva slags setning bruker vi da? Og svaret på det er total sannsynlighet. Og jeg synes at mix er et godt ord i en sammenheng, da er i hvert fall grei i å få assosiasjoner med det. Men dere kan skrive et annet ord hvis dere vil, men det er i hvert fall et forslag.
Nej, det är en blandning mellan strek och inte strek. Alltså en blandning mellan något och inte något. Det är bara det som den mixen består av. För det här är ågsannsynligheter. Och här ser vi att vi har ågsannsynligheter där vi har en strek över och där vi har en icke strek över. På en måte, det är den mixen i handspelet på. Och här kommer sättningen fort. Tvillingsättningen. Så ska vi se om vi grejer och skvisa in det. Tvilling. Det är P av A not och B not som är lik 1 minus P av A eller B. Och så är det P av A och B utan något. Det är 1 minus P av A något eller B något. Og igjen så er jeg veldig åpen for forslag om hva slags kommentarer vi skal skrive her. La oss gjøre noen observasjoner aller først. Legg merke til en ting, at disse to her, de er snudd i begge sammenhengene. Slik at hvis vi har den ene på ene siden, så har vi den andre på andre siden. Så detta här är faktisk en sammanhang mellan vad för något? Ja, kanonbra. Detta är en sammanhang mellan å och eller. Det är också en sammanhang mellan å och eller. Liksom additionssättningen, men på en lite annan måte, men något någonting in i bilden. Så i likhet med den generella additionssättningen så har vi också en sammanhang här mellan å och eller. Men med noe nothing inn i bildet. Så det var en kanonbra observasjon, og hvordan skal vi formulere oss? Vi foreslår da at vi skriver det her bare og eller med nothing. Jeg vet ikke om det er et godt forslag, da, men vi kan i hvert fall ta det som ett forslag. Det är alltså och eller med något. Så tvillingsättningen är också en sammanhang mellan och eller. Så har vi og, så kan vi finne eller, med noe nothing inn i bildet. Ok. Da er vi ferdig med kapittel 2.
Da går vi på kapittel 3. Vi tror ikke vi skal skvise inn alle de fire situasjonene som vi så på I forbindelse med kombinatoriske sannsynligheter. De fire sannsynlighetene her, den kan vi se på for oss selv, og jeg tror ikke vi skal overloade den tabellen her med å skvise inn de fire situasjonene som vi så på I forbindelse med kombinatoriske sannsynligheter. Men før vi går videre, så kan vi spørre om dere husker de to spørsmålene som vi må adressere til oss selv for å avgjøre hvilken av de fire situasjonene vi er I til enhver tid. Og de to spørsmålene var det med eller uten tilbakemelding? Tilbakelegging, det kan noen bra. Spørsmål 1 og spørsmål 2 Ja, ordna eller ikke ordna. Så hvis vi bare skriver som en kommentar her da, det har egentlig ikke noe med det her å gjøre da, men vi bare skriver det her lel. Det var med oi sånn. Eller uten tilbake. Da spørsmål 1 og spørsmål 2, det var ordna eller ikke ordna. Ordnet eller ikke. Det jo bare en digresjon da. Så vi tar ikke med alle kombinatorikkformlene I oversikten her. Men jeg vil ha den ene sammenhengen som gir ene formelen som gir sammenhengen mellom sannsynlighet og telling. Og da vil jeg rett og slett skrive kort versjon og skrive kombinatoriske sannsynligheter Komb P, står det her. Komb P, kombinatoriske sannsynligheter. Og det var altså P av A lik antall mulige, antall gunstige, delt på antall mulige. Hva slags kommentar vil dere ha her? Har dere et forslag? Forslag her. Vi ser på prosjektøren. Vi foreslår ett ord. Ja, det foreslår jeg her. Urnemodellen. Urnemodellen. Greit, ser vi neste, om det noe, hopper, går vi fort forbi det kapitlet her, fordi at det det som de fire situasjonene. Så går vi på neste kapittel, kapittel 4. Det det som betinget sannsynlighet. Og den første setningen vi ser på, det faktisk den her, multiplikasjonssetningen. Men jeg tror faktisk vi skal, det såpass liten plass nå at jeg tror vi er nødt til å begynne her. Det greit?
Så vi visker vekk dette, slik at vi får begynne å... La oss bare ta vekk det her da. Sånn. Og sånn. Og så gjør vi sånn. Og sånn. Så nå må dere lage noen ekstra ruter så dere kan fylle inn. Men nå skal vi gjøre noe lurt. Ta kapittel 3. Ja. Ta kapittel 3. Som en kommentar her. Hva som ikke kan være minus? Det er riktig at ingen sannsynlighet kan være negativ. Det er rett. Så det på en måte gjelder alt sammen her. Så det gjelder på en måte hele tabellen. Men det er en god kommentar. En sannsynlighet kan aldri være negativ. Den kan være 0. Og den kan være maks 1. Men aldri over 1. Og aldri negativ. Så det er en god kommentar. Og det gjelder for hele tabellen. Det gjelder alltid, uansett. Men nå skal vi gjøre noe lurt. Jeg har sagt til dere at symmetri er viktig, og i en disiplin er det ekstremt viktig. Det er faktisk i fysikken, og det er så viktig at om du har en symmetri, så har du også en bevaringslov. For eksempel, energi er bevart, det skjønner vi at den energien du putter inn, den på en måte kommer ut, og så energi kan ikke forsvinne eller oppstå. Og det er djupe sammenhenger, noe som heter Noethers teorem, om at når du har en symmetri, så har du også en bevaringslov. Og på en måte så har vi faktisk en symmetri her også, i matematikken vår, i statistikkfaget, nemlig at her hadde vi både den spesielle og den generelle addisjonssetningen. Men vi har også den spesielle og den generelle multiplikasjonssetningen. Så jeg foreslår det, at vi bare behelder disse her... Vi bare tar vekk add med mult. Mult. Så er dette her den spesielle multiplikasjonssetningen. Og la oss starte med den da. For dette er faktisk den generelle, så må vi bla litt til. Så bøye. Og så måtte vi definere uavhengighet. Og deretter kunne vi presentere den spesielle multiplikasjonssetningen. Og den gjelder. Og formelen der er P av A og B som er like P av A multiplisert med, derfor heter det jo multiplikasjonssetning, P av B. Og jeg vil skrive to kommentarer her. Nå har dere foran dere da, det dere skrev på addisjon. Hva som sto på addisjonssetningen? Hvilke to kommentarer hadde vi her? Ja. Ja, og hva skal vi bytte ut de to kommentarene med? Det er riktig. Det som sto her når det var addisjon, så var det A og B disjunkte. Og så sto det her eller sannsynlighet. Ja, så hvis vi tar det første, det med disjunkthet. Det stod disjunkthet her når det var addisjon, men hva skal det stå når det er multiplikasjon? Uavhengighet. A og B uavhengig. A og B, og det tror jeg faktisk vi vil skrive med rødt. Uavhengig. Så den spesielle... har en forutsetning assosiert ved seg. Og forutsetninga er uavhengighet i forbindelse med multiplikasjon. Forutsetninga ved addisjon er noe annet. Nemlig disjunkthet. Så når du har den multiplikasjonssetninga, så betyr det at du har en og-sannsynlighet. Så vi kan skrive her. Og sannsynlighet,
Og hvis du i tillegg har uavhengighet, eller hvis du har uavhengighet, så er det bare produktet. Men dette forutsetter noe. Det betingelse for at denne setningen skal gjelde. Og på grunn av denne betingelsen, så egner denne setningen seg til en god test. Og hvilken test er det jeg tenker på? Ja, det stemmer. Altså uavhengighetstesten. Og da må vi teste om venstre side eller høyre side, slik som du sier. Så dette uavhengighetstesten, det kan vi kanskje skrive som en sånn, ja, sånn snakkeboble nesten. Det her. Altså, jeg vil skrive det her sånn. Uavhengighetstest. Denne setningen er uavhengighetstesten vår. Det er den vi tester med for å sjekke om to begivenheter, Arne og Bjørnar, er uavhengige. Og er det likhet, så er det ene. Og er det ikke likhet, så er det andre. Det her er den generelle multiplikasjonssetningen, og den ser litt annerledes ut, nemlig P av A og B er lik P av A gitt B ganger P av B. Har du skrevet rett i forhold til det som står der? Ja. La oss skrive to kommentarer her. Kan dere lese høyt opp de to kommentarene som stod der, jeg måtte dessverre viske dem ut, som stod på addisjon. Les høyt, 1 og 2. Ja, ok, la oss ta den første først. Gjelder alltid. Eller ta den andre først. Gjelder alltid. Kan vi skrive det også her? Står det noen forutsetning her? Hvis forutsetning så... Nei, gjelder alltid. Gjelder alltid. Og hva som sto på det her tidligere? Sammenhengen mellom. Hva skal vi skrive her da? Dette her er det og. Så det er fortsatt og. Og det her, hva tar for noe? Ja, sammenhengen mellom og. For eksempel, jeg synes det var et godt forslag. Skriver bare bett her i. Sammenheng. Mellom. Og betinget. Så her står det sammenhengen mellom og betinget. Så skal vi vise inn de to siste her nå. Og det er Baye. Og Baye ser sånn ut. Dette er Bayes lov. Og da skriver den opp P av A gitt B. Vi skriver bare en alternativ A. Det er en speilvendt til broren. B gitt A ganger P av A delt på P av B. Hva slags kommentar foreslår dere her? Jeg vil faktisk skrive to kommentarer. Og den toer-kommentaren her. Hvordan forutsetninger har vi?
Ingen. Hva foreslår dere at vi skriver? Bra, gjelder alltid. Så det kan vi i hvert fall skrive. Gjelder alltid. Hva slags kommentar skal vi skrive her på 1? Speilbrødre vil jeg skrive faktisk. Veldig bra kommentar. Speilbrødre av betinget sannsynlighet. Så dere kan skrive gjerne betinget sannsynlighet hvis dere får plass. Men speilbrødre vil jeg skrive her. Speilbrødre. Den siste setningen, det den her. Da er vi komplett. Det er oppsplitting av omega. Oppsplitting av utfallsrom. Oppsplitting av omega. Dere husker at store omega det er samme som utfallsrom. Vi kan skrive en kommentar. Utfallsrom. Hvis dere ikke husker den der, så er det utfallsrom. En dere som husker den da? P av A er lik P av A og B1 pluss P av A og B2. Så den formelen her, det er den samme som står der oppe. Samme formelen. Vi splitter opp utfallsrommet. I dette tilfellet i to. Oppsplitting av omega, oppsplitting av utfallsrom. Denne formen. Hvordan sannsynlighet er dette her? Og? Eller? Og. Nå skal vi se en dramatisk ting. Nå må dere følge godt med å se alle sammen på tavla nå. Skriv ned dere skal, løft blikket og se på tavla. Sammenlign total sannsynlighet med oppsplitting av utfallsrom. Er disse veldig like? De er veldig like. Dette kan vi faktisk si et spesialtilfelle av dette, for det at dette er oppsplitting av utfallsrom, og vi kunne splitte opp i mange, men i dette tilfellet bare to. Og vi kunne splitte opp i små ting, sånn som dette. Men vi kan også velge å splitte opp slik at B1 er denne, og B2 blir denne. Så total sannsynlighet er faktisk bare et spesialtilfelle av oppsplitting av utfallsrom. Så de kommentarene vi har her med og sannsynlighet, så ser vi at det er og på begge to. Så det er begge setninger er oppsplitting, bare at det gjør det litt annerledes oppsplitting i det ene tilfellet enn det andre. Anbefaler dere en ting. Se gjennom den forelesningen her, en gang til. Jeg legger ut på Himolde X i kveld.
så det øving for dere som I Molde, så det øving I morgen.